og velkommen til den første toppliste-episoden i 2018. Har du hatt en fin jul? Ja, det har jeg. Du da? Jeg har hatt en så fin jul, sier. Det er koselig. Det er så koselig. Har dere pinnekjøtt eller ribbe? Ribbe. Nå har jeg hørt på masse julemusikk, men hva er egentlig nyttårsmusikk? Hva tror du, eller hva mener du? La oss ta en titt på topp 20-lista. Before I talk, I get emotional and words come out all wrong. Sometimes I'm more honest than I want. So maybe I should think before, maybe next time I'll think before I talk. I miss you, yeah, I miss you. Though I'm trying not to right now. I've been quiet for too long. I've been quiet for too long. So far away. Den Silence-sangen av Marshmallow. Han driver og hopper i sånn fasett, akkurat når han sier I've been quiet for so long. Klarer du å gjøre det? Nei, jeg klarer ikke det hele tatt. I've been quiet for so long. I've been quiet. Ja, du var nærme. En gang til. I've been quiet. Før deg da. I've been quiet for so long. Yeah. Men han har en sånn marshmallow-hatt også. Altså, hodene, har ikke du sett bilder av han? Det er liksom en marshmallow, tror jeg da. Og så er det sånn 2 X-er og så et smilefjes. Hvis du skulle hatt en hatt med et godteri på, hva ville det være hatt da? Hva mener du? Hatt da? Sjokolade. En Smash? Nei. Er ikke det mer? Melkesjokolade med Kvikk Lunsj. Se den flat ut da, flat hatt. Ja, ja. Du sa jeg fikk velge. Ok. No eres tú, soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Échame la culpa. No eres tú, soy yo. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. All these voices in my head get loud. I wish that I could shut them out. I'm sorry that I let you down. Let you down. Yeah. Visste du at han NF er en kristen rapper? Oi, første gangen jeg hørte han så trodde jeg det var Eminem. Hva skal NF for da? Jeg vet ikke, jeg tror det, jo, det er Nathan Joanne eller noe sånt. Eller N, da blir det vel NJ. Åja. NF står for Nathan Johan, eller noe sånt. Jeg tror det var denne sangen mamma hørte. Hun hørte den på radioen i bil, og så sa hun, ja, han var litt kul. Jeg tror det var FN eller noe sånt. De lager musikk nå. Det er litt gøy, da må du si til henne at det er en exclusive. kristen rapper, så blir du ekstra glad. Alle mødre liker jo det, i stedet for sånn grills. Alltid når pappa ser bilder av Post Malone, så sier han sånn, æsj. Har du sett hvordan han ser ut når han er ung? Det her er så gøy, og det her understreker poenget mitt. Han trenger ikke seile ut. Det her er helt legendarisk. Oi! Det var noe annet. Han så sånn ut. Åh, vet du hvem han ser ut som? Han ser ut som han der i Stranger Things. Ja. Se her liksom. Er ikke det sjukt? Det her er Grills-fyren. Et bilde til også. Altså, han ligner på en blanding av Harry Styles og han fra Stranger Things. Men den duetten mellom Ed Sheeran og Beyoncé er ganske funny. Eller den er ikke funny. Men måten du sier Ed Sheeran, det er funny. Hvis de hadde fått barn, hvordan hadde det barnet sett ut, tror du? Jeg har gått inn på sånn baby generator. Det funker alltid kjempebra. Baby med bart. Det er en blanding av Beyoncé og Ed Sheeran. Ed Sheeran. Hallo! Jeg sier ting på norsk.
between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. But the wind has changed, my walls are weakening, they're gonna fall soon, and I'm gonna need you. Ready for it, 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 ready for it. Ok, jeg føler at alle Ed Sheeran sine sanger kan du liksom ha en musikkvideo som han har på Thinking Out Loud. Fordi at jeg føler at det er noen som danser i en stor sal på den Perfect også. Du kan ha den samme dansen til alle sangene, og det funker. Det er en. Og så er det en move til, og det er... Å snurre? Ja! Det er gøy. Vet du hvem Ruben er? Nei. Hvordan tror du han ser ut? Hvor gammel er han? Sikkert sånn i 20-årene. Lav, brunt hår. Bruker han brun krem? Nei, han har brunt hår. Nei. Han store øyenbryn? Nei. Er han norsk eller svensk eller Ja, amerikansk? Ruben, det er norsk. Ruben. Ja, no. Når jeg tenker på et navn, så bare kommer det liksom, tenker jeg bare på de personene jeg kjenner som heter det. Ja. Sant? Med en gang så bare assosierer du med det, men det gjorde ikke jeg nå. Nå hørte jeg på musikken. Hvis man søker på Ruben Artist, så kommer man til masse sånne bilder fra middelalderen, så det var nok feil. Hører dere at hun kan si Ruben, men ikke Ed Sheeran? Carpe Diem er fet. Ja, herregud, og den sangen er dritkul. Ja. Men det er så mye gøy i den teksten, som er sånn, det er som om de kunne skrevet en hel bok med forskjellige ting som betyr ting i sangen. Vet du hva vetifor betyr? Jeg tror det er riktig. Men så sier de også en banan i banken. Hallo? Hei, du vet du hva banan i banken betyr? Nei, jo. Det er 1 million. Oi! Men vet du hva rett i fôret betyr? Hallo! Pappa? Pappa? Ja, Vet du hva? sier at man får Arif? penger inn, da får man penger rett i bordet. Det er betalt, direkte betaling. Jeg ringer deg etterpå. Hvem er du sammen med nå? Nei, de tar opp topplista. Å nei, jeg vil ikke være på topplista. Vi snakkes. Ja, ha det. Ha det! If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. I switched my whip, came back in black. I'm starting saying recipes to Bon Scott. Hey, close that door, we blowing smoke. She asked me light a fire like a Marsan. Er du fornøyd med førsteplassen? Ja. Er du? Ja, jeg liker Eminem, jeg. Jeg liker ikke Ed Sheeran. Ed Sheeran. Litt forbedring. Ok, vi Du dropper jo 2 bokstaver. Ed Sheeran. Du dropper hvert fall 1 bokstav. Det var alt vi hadde for nå. Det var det. Det var det. Husk å subscribe på kanalen for å få se mer av oss. Og topp 20-lista selvfølgelig. Puss, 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 så får du en suss. Ha det bra. Ha det på barbe.